rupolding er det alltid kjempegod stemning. Det er også veldig fint vær, men vi er dessverre litt nede i skyggen her nå. Og en som har vært veldig mye rupolding, det er deg, Marte. Men dette området her, Fanzone, har du vært mye der? Nei, dette er første gangen jeg er her med publikum, og jeg er jo bare vant til å høre publikums i ryggen når du står og skyter, men jeg må si det er ganske bra her, det er bra stemning, og publikum er klare for en bra dag her i rupolding. Som ofte, som alltid da, så er det mange nordmenn som er på plass her, og mange av dem håper kanskje litt ekstra på Maren Hjelmeset Kirkeide også i dag. Hun hadde jo aldri vært på pallen før Oberhof, og da ble det 3 renn på rad. Hva synes du om det hun har gjort denne sesongen? Nei, kjempebra. Maren Kirkeide har liksom hatt en jevn stigning gjennom hele sesongen, og toppet det med 2 individuelle pallplasser i Oberhof, og jeg har veldig troa på Maren her i dag, og håper at hun kan få til en god skyting, og så vet hun at hun er i bra fysisk form, så dette kan bli veldig spennende. Ja, for hva slags egenskaper har Maren som passer en normal? Nei, hun er jo knallhard i hodet. Hun er veldig god til å holde hodet kaldt på skytebanen, og i dag er det normalprogram der du får 1 minutt tillegg for hver bom, og med god skyting her i dag så kan mye skje, og i tillegg så er hun god til å gå med store bevegelser som kan passe her på de litt slake løypene i rupolding. Som vi hører, Maren er god til mye, men det hun ikke helt føler hun behersker så bra, det er sosiale medier. Ja, de har mast litt på meg nå at nå måtte jeg legge ut, så da var det bare å høre etter. Ja, hvorfor bruker du ikke sosiale medier så mye? Det handler vel kanskje mer om at jeg bare er litt lat og treig, at jeg tenker at jeg skal gjøre det, men så utsetter jeg det, og så til slutt så har det gått så lang tid at det er for sent. Så det er egentlig så enkelt som det. Hvordan har du det i dag for en normal? Jeg har det bra. Du er i flytsona om dagen. Hva tror du det betyr for det løpet her? Nei, jeg håper at jeg kan ta med den gode flyten fra Oberhof, men vi får se. Hvordan har du tatt vare på den da? Jeg har vel ikke gjort så veldig masse spesielt, men ja. Stående skyting, og du er helt ram på det. Det blir vel viktig i dag når det så at det var så mange med 20 treff i går som gjorde det bra? Ja, alle skytingene er veldig viktige, så ja, å prøve å finne samme flyten på stå som jeg hadde i Oberhof. Lykke til! Takk! Ja, det er flere her som leter etter flyten. Are you gonna play for us? I played saxophone. We stayed in rupolding 12 years, 13 years, all time to biathlon. Can we hear? Yeah. Han skal spille litt mens vi hører videre. Så det er jo Ingrid Landmark Tandrevold, hun er ikke på plass her, fordi hun tok en liten pause for å trene etter hjerterytmeforstyrrelsene sine. Danke. Aus Norwegen. Aus Norwegen. Men vi har veldig masse fans, og så har vi også 6 norske kvinner på start. Caroline Knotten har jo vært litt opp og ned. Hvordan skal hun løse denne malen, synes du, Marte? Nei, jeg synes at Caroline, hvis hun klarer å være den offensive Caroline som vi har sett henne tidligere, så kan det bli veldig bra i dag. Litt defensiv i Oberhof, men jeg tror på at hun har liksom stilt om og kom til å være den offensive vi vant til å se henne, og da kan dette normalprogrammet passe henne veldig bra. Og så er Juni Arnekleiv tilbake etter å ha stått over 2 verdenscuprunder. Hva kan man egentlig forvente av henne etter en sesong som ikke egentlig har vært så bra? Nei, hun har hatt litt stang ut, og nå har hun hatt en ganske lang hvileperiode, og det er det første konkurransen på lang tid, så jeg håper at hun går så fint inn i løpet. Det kan være fint å starte med et normalprogram, og det viktigste alt for Juni å få en bra start og også få gode opplevelser på skytebanen. Vi satser på at Juni da har hvilt seg i form, kanskje? Tilbake igjen etter å ha stått over Oberhof. Hvordan er formen din? Formen tror jeg er ganske bra. Jeg føler meg i hvert fall mye bedre nå enn det var i Hockfieldsen, og egentlig sånn jeg kom når jeg dro til Oberhof også. Så jeg tror det er bedre. Hva betyr det å ha gjort det bra her før? Det betyr mye. Jeg vet jo at det er en stadion jeg trives på og har gått et godt skirenn. Så nei, det er kult med standplass, eller publikum så tett på standplass og mye liv ute i løypa, så jeg gleder meg veldig til å gå. Tusen takk. Sendingen fra verdenscupen i skiskyting sponses av Collicare, leverandør av transport- og lagertjenester. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Og Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass.
Da 15 kilometer akkurat kommet i gang. Michela Carrara fra Italia har startnummer 1 her av til sammen 102 startnummer på dette normalprogrammet. 5 ganger 3 kilometer i sporet. Vi vet disse 4 skytingene, de byr på tilleggsminutter, Ola Lunde, så her gjelder det å være trygg og forholdsvis rask, men ikke stresse for mye, kanskje treffe godt på skytebanen. Det helt klart, Ole Kristian. Her det en skytekonkurranse kanskje fremst, og det jo ofte vi ser at de skyter litt mer, litt saktere her da, på normalprogram. Du kan ikke bruke langt i heller, for det må holde farten opp her. Må det. Trykk i sporet, og en løype som ser fin ut i dag. Altså Lena Repinč, hun har 2 18-plasser denne sesongen. Sisteårsjunioren fra Slovenia også i gang. Første ut av året, Eida Lien da, med start nummer 7. Skal vi bare rett og slett høre hva Ida Lien sa når hun ankom stadion her for litt siden. Først ut av de norske i dag som start nummer 7. Hvordan blir herreløpet? Jeg tror det blir veldig spennende. Det jo en normal jo som oftest en skytekonkurranse, så det gjelder å være til stede på skytebanen og sette de blinkene. Hvordan passer det deg at det en skytekonkurranse? Altså, som regel så ville jeg jo egentlig ikke sagt at det min favorittøvelse, men i fjor så var det jo der jeg gjorde mine beste konkurranser, så jeg tenker at jeg bare skal ha litt lave skuldre og bare gjøre mitt beste, så får vi se. En skytekonkurranse, sier Ida Lien. Det vi jo enige i det. Hun gikk jo en veldig fin normal i Holmenkollen, i hvert fall i sesongavslutningen i fjor, Ola, med pallplass og greier. Ja, det var stort for Ida, som hadde en veldig trøblete sesong i fjor, med ryggtrøbbel hele veien. Vi kommer først inn veldig sent, rett før VM på World Cup-laget, og det var jo stort for henne. Ja, det var strålende det. I det Kaposta har gått ut for Slovakia, Sørauskaite fra Litauen og nå bulgarske Valentina Dimitrova, som har en 24. plass som karrierebest. Og der også øvelsen for noen overraskelser. Favorittlista, den ville blitt veldig lang, Ola, men hvis du skulle trekke ut noen. Ja, jeg tenker da på Lou Jeannemot, kanskje som en av de virkelig store favorittene. Veldig god på standplass, rask i løypa. Hun skyter tradisjonelt veldig godt på normalprogram også. Ja, Richard har skutt veldig bra i år. Nå har jeg tatt inn 2 franske da. Ja. Så må jeg ikke glemme Elvira Øberg, som viste monsterform i løypa da. Spørsmål klarer å sette sammen da i 4 serier på et normalprogram. Ja, hun har vært både 2 og 3 i de siste normalprogrammene. Hun har gått da Elvira, mens Hanna, som finner fram skia her, hun har vel etter VM-gullet da i 2023 ingen topp 15 på normalprogram. Men Ida Lien var på pallen i Holmenkollen. Det stående skytingene. Det gjelder å sette de liggende. Må sitte de også da. Men at hun får det til på stående, hvor treffprosenten litt svakere. Ja, skjøtt var veldig godt inn i dag, Ida Lien. Det jo ingen tvil om. Det var veldig gode og fine samlinger. Det jo betryggende det. Ove Mossigang, tidligere trener det, som på plass i Rotbolding. Nå skal vel Stefanie Scherer sette jubelen litt grann her blant 10.900 tilskuere i dag. Har så vidt prøvd verdenscup tidligere da. Scherer en anledning å vært utenfor de 60 beste. Det vet jo bra på fellesstarten i Overtillak, vant jo den. Det vel sikkert derfor hun får muligheten til å gå her da nå, altså i Bucup-nivå. Ja. Ja da, så der har hun vært øverst og på pall, og litt har vært, så det har vært, og det har vi jo sett og lært, at det mulig å komme fra IBU-cup og gjøre det bra. Ja, det helt sikkert. Palaboté gjorde det, Uldal har gjort det, og mange flere ord da. Ja. Ja, det høyt nivå på den IBU-cupen, jeg må si det. Altså, det ja, det var jo egentlig en sånn B-cup, men det klart, nå det så høyt nivå på de franske og de norske, som gjør at de gode nok til å ha pallen og vinne også. Her Hanna Øberg og Marte, du i bua hos meg. Hva tenker du om storesøster Øberg i dag? Det det lillesøster som får familiens ære og forsvar, holdt jeg på å si, eller? Ja, det jo Elvira Øberg, lillesøster, som har hatt de beste resultatene i de siste, og
Dette er jo egentlig distansen for Hanna Øberg. Det her hun har OL-gull og skikkelig god, men de siste årene så har hun ikke vært så god som det hun pleide å være. Så jeg håper jo at det snart løsner litt for storesøster Hanna Øberg. Får satse på det. De siste normalprogrammene som jeg nevnte etter denne seieren i 2023, da, så har hun ikke vært topp 15, og tilleggstid nesten 3 minutter i snitt. Og da blir Ola streng, for her bør du skyte 19 og 20, skal du være med i pallkampen, vel? Ja, det tror jeg du må ha. Altså. Men det er litt vind i dag fra venstre, som det her var i går. Det kunne litt mer faktisk etter innskyting, så vi ser hvordan det utvikler seg her nå da. Og vi har flere som skal ut og gå. Neste starten hos oss, det er Gro Randby. Jeg synes vi skal lytte til hva hun sa også rett før hun ankom stadion her. Din første ordentlige normaldistanse i verdenscupen. Hva tenker du om en sånn nyvinning for din egen del? Det blir kult. Det blir gøy å gå 15 kilometer. Det gleder jeg meg til. Hva gleder du deg mest til det? Nei, jeg håper jeg klarer å sette sammen et godt løp og klarer å holde konsentrasjonen gjennom hele løpet. Har du fått noen tips og triks fra for eksempel Vebjørn Sørum? Nei, han var så oppe i skyen i går at han rakk ikke å dele så mye, men nei, det blir jo å prøve å kopiere det samme da. Han var skikkelig offensiv og på standplass, så det så ut til å funke veldig godt. Da er vi i gang med hun som sjokkerte oss litt i Oberhof. Vant sprinten der, etter aldri å ha vært topp 20 noen gang i karrieren før det. Selvfølgelig gått gode renn på IBU-cup-nivå da. Men allikevel så datt hun ned til 14. plass da på jaktstarten med Parla Boté. Hun er på både favoritt og utfordrerliste i dag, holdt jeg på å si, Marte, men ute i løypa her nå. Du har fått testet den i første start her. Hvordan er det? Nei, da er det kjempefine forhold. Harde, fine løyper. I går var det jo litt snøvær som gjorde at det ble litt treigere, men nå er vi tilbake til raske og gode løyper her i Ruhpolding, så jeg tror vi kommer til å få se ganske sånn raske tider på denne normalen her i dag. Ja, men allikevel 15 harde kilometer. Du snakker som stor arbeidsvei. Hva menes med det når vi ser letterrengen ned bak der og inn i bakkene her? Nei, det er en løype der det er mye fart, og du trenger mye kraft for å gå fort i den løypa her. Ofte så er det litt sånn at når du skal gå fortere, så øker du frekvensen, og det får du ikke så mye igjen for de løypene her. Man må gå stort og tungt og skyve godt med beina, og kunne stå lenge på hvert sky for å få fart i den løypa her. Så det er kanskje litt annerledes forhold til mange andre løyper, og spesielt fra Oberhof som de kom fra da. Ja, nettopp. Så er vi ute i sporet. Det er ikke så lenge før de skal inn til Ola Lunde. Men før vi gjør det, Lena Hekki Gross, som har hatt en litt vanskelig sesong, men får vi se hva hun kan gjøre i dag. Hadde jo et par seier i forrige sesong, også en av de på normalprogram, men den eneste vi ikke har hørt fra vel av året. Hun skal starte da klokken 14.29 blank, med start med 38. Det er Caroline Knotten, så da tar vi med henne i intervjurunden vår også. Hva har du gjort siden Oberhof for å forberede deg til dagens normal? Jeg har gått gjennom litt i mitt eget hode og på en måte ryddet litt ut. Og ja, prøvd å gjøre det enkelt å stole på seg selv og glede seg litt mer til å gå skirenn, og ikke bare sånn prøve å få det til hele tiden, men bare glede seg, slippe skuldrene ned og stole på at jeg kan. Og så fikk jeg en kjempefin klassestur her på tirsdag, så da fikk jeg gått en langtur, og det har jeg savnet. Så det har ikke vært så mye energi eller tid eller skiføre til å ta en sånn lang klassisk tur, så jeg tror da gikk humøret mitt rett opp, så jeg gleder meg til å gå. Det er bra, og vi gleder oss til å se på skytingen nå, for nå er Carrara i gang som den første inne på arenaen. Ja, oppført den første bommen på dagens normalprogram, fikk 1 minutt på sin serie. Ja, det er alltid et for mye på den første liggen, er det ikke det, Marte? Ja, det er en litt kjedelig start. Man vet at kravene på et normalprogram er så høye. Du må skyte helst 20, 19 kan gå, og når du da starter med en bom, så går liksom lufta litt ut av ballongen. Men jeg håper at du holder trøkket oppe, fortsatt det er mye som er mulig her. Det er jo det. Repic begynner der. Det bommes litt under og over og er forskjellig, har gjort, men ja, for 1 minutt. Jeg ble lurt av grafikken, for jeg trodde hun bomma da, og det står en 1 her inne på stadion, så da stemmer det. Ja, bom under. Den er grei. Ida Lien dette er Hanna Øberg, det ser jeg, altså, men hun går i hvert fall raskest på 1,9 helt til Hanna kommer og er 10 sekunder foran
Jeg skal jo innrømme at jeg kan ikke så mye om taktikk, men jeg traff nå sjefen, idrettssjef Botnan her, og han sa at jentenes plan nå roer litt ned i sporet. Dette blir ikke avgjort på de tidlige rundene i løypa. Hva tenker du om det, Marte? Nå Hanna Øberg 10 foran Ida her. Ja, de fikk jo se det på gutta i går, at det var ikke de som gikk raskest i løypa som vant til slutt. Det var de som traff blinkene, og jeg tipper det var litt motivasjon for jentene, at det handler om å ha roa og ha hodet klart. For det er litt noe med det. Det er ikke bare beina som kan bli slitne av å gå en 50 kilometer, men du kan bli litt tappet sånn rent mentalt. Så det er viktig å ha energi til skytebanen. Ida Lien ute på 2,3 er raskest der. Han skal nærme seg sin første skyting om bitte litt med sitt startnummer 7. Randby har 27. Hun skal starte om 3 minutter snaut. Knotten har 38. Maren Kirkeid 52. Juni Arneklau 63. Og 81 er Ragnhild Femstein. Vi gikk tilbake igjen i verdenscupen. Så da har vi plassert de norske. Bomme seg alle, Ola? Ja, det gjør det. Ja. Det er rett og slett en dårlig åpning, jeg må si det. Så vanskelig ferdig. Det er en liten trekk da fra venstre, vi har sagt hele tiden. Men ja, på 4 knepp kanskje på det meste. Ja, Ida Lien er nå i hvert fall en meget god liggende skytter. Knotten skal ut etter hvert også, for å se om hun har fått orden på skytinga da, fra Oberhof. Ida inn. Hun er 7 sekunder raskere enn Carrara. Men det handler om å treffe. Hun har 90% på første seriene på sine normalprogram, Ida Lien. På matta nå da, sett i magasinet. Det er vel sikkert på skive 3. Der har hun skjøtt en affære. 3-4 kneps vind akkurat da hun legger seg ned her. Med låg treff. Låg treff. Høg treff. Låg treff. Og midt i. Ja, bra. Hun bruker litt tid på serien, men samtidig gjør det trygt og solid, og ja, gjennomfører litt lav, som du sier, Ola, men fortsetter sånn her, så kan det bli veldig bra. Så vet vi at Ida sliter på stående veldig også, men jeg tror hun har litt selvtillit, Marte, på denne distansen, i og med pallplass i Kollen i fjor. Jeg bare håper at den roen hun viser nå, at det kan fortsette litt sånn. Jeg håper det. Jeg får håpe det. Vi krysser fingrene for Ida i dag. Ja, nøkkelserien til Ida, det er alltid første stående. Der har hun 66 i treffprosent på sine normalprogram, vel å merke da. Hanna Øberg kommer inn, 14 sekunder foran Lien, og Scherer skyter, så hjemmepublikum løfter litt på skydekket her. Ja, Scherer skyter jo veldig bra her da. Litt raskere enn Ida Lien nå, stopper opp litt og skyter fullt. Her er Hanna Øberg da, som skyter vans veldig raskt for fine forhold, stå til helt vindstille. Ja, litt variabel innskyting i dag, Hanna Øberg. Ja. Med låg treff. Låg treff. Og konttreff inn høyre. Treff venstre. Ja, vi ser at det var en rask serie, veldig rask serie. 33,4 hadde Ida Lien. Dette er altså over 6 sekunder raskere. Ganger du det med 4, så får du utslag også i skytetid da. Hun er taggat, er ikke det svenskene sier? Ja, Hanna har startet normalen veldig bra, og SB har liksom ventet litt på når det skal løsne for Hanna Øberg, så kanskje det er i dag. Vi får se. Vi kan jo håpe det for Hannas del i hvert fall. Kan i hvert fall skje. Altså, jeg tror fikk en sånn, etter den stafetten i Oberhof, tror jeg det betydde veldig mye for å ha en opplyst tåre etter å lykkes der, så det tror jeg var kanskje et vendepunkt. Ja. Ja, og gikk inn her med veldig selvtillit, og det er noe hyggelig å se. Ellers i Oberhof så var hun 54 på sprint med 5 runder, 39 på jaktstart med 7 runder. Så det har vært langt mellom høydepunktene, bortsett fra i stafett da, for Hanna sin del denne sesongen. Sarvatova. Ja, er jo ikke akkurat noe skytemaskin. Det er vel ståendeskyting er jo rett og slett elendig. Det er 50-50 det. Ja, men det begynner bra her da. Skyter fint her. Og raskt også. Så er det var vel på denne sprintballen under VM i 2020 da, Sarvatova? Ja, det var vel litt lite sjokk, for å si det mildt. Ja, var det... Hvem var det du sto sammen? Var det Dunkley også? Ja, Dunkley var vel oppe der, var det ikke der? Ja, nå nikker du, Marte. Du kan... Marte har kontroll. Du vet da, Marte, vi er kontroll det vi har, tror jeg. Jeg tror det. Jeg tror ikke vi skal uttale så mye om det. Jo, nei, det var en fin opplevelse det, å komme på den pallen der, men det er vel den eneste pallplassen hun har, er det ikke det? Jo, det er riktig.
Og Boté fikk den hårfin bom under da, på det første kuttet, og ny bom, ja, det var det. Ja, det vel litt hardt å hevde seg her da. Ja, det skal være i tøffeste laget. Fikk med seg staven der, altså. Det gjorde hun. En litt uortodoks måte å ta det på. Nei, det blir en for tøff start, tror jeg. Hanna Øberg har gått fryktelig fort, og på den første runden så hun 11-12 sekunder foran Boté og Lien 14 bak. Svenskene hadde jo veldig gode ski her i går, det er ingen tvil om det på herresida, men det er jo et annet føre i dag, Marte. Ja, det var ganske mye raskere i dag, og i går hadde man noe snøvær, det har man ikke i dag, så i dag har det blitt ganske skarpt føre. Kan bli litt sånn sukkrete der skismørene har testet mye, men ellers veldig raske forhold. Men det ser jo ut som svenskene har gode ski i dag, så de har tydeligvis funnet oppskriften på god smøring her i Ruhpolding. Aita Gasparin i gang da. Det slutter jo veldig bra her. Ja, en flott serie. Ja, fin start det. Her Hanna Øberg foran Sharvatova, Ida Lien 21,4 bak. Det er de tidlig i dette løpet. Den røde gruppa begynner vel på start nummer 40, omtrent etter hvert, ja. Ja, så starter vel Anarke Gross med en bom da. Det har du vel fikk råd til. Bom i høyre. Bor hun ikke her da? Ja, bor jo her også. Du får litt ekstra hjemmebadejubel. I alle fall, men et minutt blir det. Bor og trener veldig mye her. Er veldig sterk i høyden normalt sett da. Ja, da får vi noen. Skal det være noe håp om noen stor VM-suksess for Hekke Gross, så må det løsne litt i Anterselva til neste uke vel. Ja, vi kommer nok til å se, det er alltid forskjell om man kommer rett fra Ruhpolding og opp i høyden i Anselva, så vil man alltid få litt svingninger i resultatlista der. Det er noen som alltid presterer når man kommer litt opp i høyden, og når VM er i høyden, så ser man alltid litt sånn andre resultater enn det man gjør i lavlandet. Lotte Li, følg med på det nå da. Ja. Begynner bra her. Det er jo flott her midt i der. Det høyre. Og så kom det en bom da. Ja, hun har jo 20 av 20 egentlig på laget, Lotte, men de siste 5 normalprogrammene hun har gått, så er det 2 minutter i snitt altså. Og hun er vel på kurs mot det nesten i dag også da, når hun begynner med en allerede på første med fine forhold. Men så har hun løftet det litt i løypa. Det er ikke alltid utvikling fysisk og skytevessig henger sammen, Marte. Er det ikke litt sånn? Jo, det er ofte litt sånn, og for min del var det i alle fall sånn. Der først var jeg en god skytter, og så ble jeg en dårlig skytter med bedre langrennsløper, før jeg helt på slutten av karrieren klarte å sette sammen gode skiskytterløp. Så det er liksom at det går litt i rykk og napp, og Lotte Li har jo hatt en fantastisk utvikling fysisk, så jeg håper at hun fortsetter, og til slutt så vil den skytingen jo sitte. Vi vet at hun kan. Ja, det vet vi. Hun har vist det så mange ganger, selv om det er kanskje et lite knepp tilbake på skytebanen enn så lenge. Så har hun jo denne 7. plassen fra fellesstarten rett før jul Grand Bornal. Det var strålende av Lotte Li. Da er vi i gang på stående også. Repins er bra i gang her. Ja da, hadde et minutt på liggende også, men begynner fint i hvert fall. Ute fint det. En ung utøver som leverer bra her. Ja da, junior, siste års junior. Men sanker mye erfaring. Han er tidlig inn og får gå verdenscup renner ut til løypa. Så driver Hanna Øberg og øker til Ida Lien, mens Caroline Knotten skal ut og gå akkurat nå. Randby er også i gang da, startet 5,5 minutter foran. Har begynt 23 bak Hanna Øberg ute på 1,9. Men det er klart, Hanna Øberg er raskere enn Lampic også på denne åpningsrunden med 5-6 sekunder. Det forteller oss jo en påskrudd svenske og gode ski. Ja, jeg må si det. Lampic har jo vært den raskeste i løypa sånn i snitt på alle sprinter i år. Men de som da har flagget Lampic som den som kan gjøre det her i dag, må vel huske på at hun har gått... Nå er det 6 normalprogram og har 41 minutter i tillegg.
Anne Magnusson er også inne på en veldig god tid her, altså. Inn til skyting. Ja, rett nest raskest. Bak Hanna med 7 sekunder. Så er Ida Lien på tur inn da, til sin første stående serie. Og Ida begynte feilfri, men det er første stående er hennes vanskeligste av disse 4 på normalprogram, i hvert fall rent historisk. Her får hun noe på standplass også, Ola. Hva var det? Så du det? Jeg fikk et magasin. Det fikk ikke med meg, så stod i kikkerten, men kanskje fikk et magasin. Det kan hende. Det var en funksjonær borte. Ja, da gjelder det å holde roen allikevel, Ida. Og bommer høyre første. Bom venstre. Stopper litt opp her da, midt i, ligger treff. Høyt treff. Og treff venstre. Det er helt etter statistikken. Hun treffer 3 av 5, unnskyld. Dessverre også på denne skytingen på normalprogrammet, Ida, statistisk sett, altså. Ja. Ja, det var i hvert fall mye raskere på stamper, det er mer offensiv. Jeg synes jo det var litt positivt. Ja, da får du ofte stått lenge på stående serie, altså. Ja, og avslutte med 2 fulle hus, så blir det fortsatt en fin plassering, Marte. Det gjør det, og jeg synes det er kjedelig å starte med 2 bom, så ser du hun tar et ekstra pust, og det er akkurat som å begynne på nytt, i stedet for å bli stående og prøve, men bra avslutning på Ida. Hun var jo bare raskt i gang her da. Ligg treff på andre. Treff høyre. Ligg treff. Og grov bom høyre. Ja, det er en atskillig bedre Øberg på standplass her nå. Ja, det er det. Jeg synes hun ser mer offensiv ut, Hanna Øberg, og her kan alt være mulig for Hanna, men det fortsetter og sånn her. Så 27 da, Grå Nøsa Randbu inne på matta akkurat der. Tar vi med oss det nå. Det var ekstra magasin som ble levert ut der, bekreftet av vår mann nede på skyttebanen ved siden av deg, Ola. Anders, reporter. Ja, det er bra noen følger med her. Ja, du må jo se i kikkerten. Jeg har full forståelse for det. Randby da. Ja. Det er bra, treff første. Midt i. Treff venstre. Treff venstre. Og lågtreff. Ja, greit, Terje. Ja da, første runde 31,8 bak Hanna Øberg, men begynner bra. Og her får vi dempe litt forventningene. Arbeidsoppgaven for Gro sin del i dag, Marte, det er å treffe flest mulig, fordi 3 ganger har hun gått 20-skuddsløp i verdenscup, og det er 5 bom i snitt på de. Så da alt bedre enn det er framgang. Vi er litt sånn greie der. Ja, så er det liksom å få gode erfaringer da, i verdenscupen når du er så ung. Det er riktig. Stående er jo Charvato i gang, og er jo ikke 3%, det er så 50, er det ikke det? Og ja, får 2 bom nå. Kjedelig start for Schneider også. Kjekk han. Dessverre der, treneren. Han må være litt streng med skytinga akkurat der da. Ja, det var en kjedelig start. Ja. Du har noen kilometer igjen når du starter da med 2 bom. Det kan bli litt lang å seige de, men ja. Det er noe med det. Skal vi se, Knotten 29, hun har vært ute i 4,5. Det er litt sånn på åpningsrunder. Det er ikke det viktigste i dette rennet, men nærmer seg i hvert fall punktet ute på 1,9 da. Caroline Knotten etter hvert. Simon altså gjør seg klar. Richard, denne U23, beste U23-løper da i verdenscupen så langt. Skutt i veldig bra i år, altså. Ja. Så her er en av favorittene, vil jeg se i dag. Ja, 2 fjerdeplasser. Var vel litt sånn brått på Fjalkova der på hjemmebane i Le Grand Bordal når hun tappte spurten om 3.-plassen, tror jeg. Men det er i hvert fall nummer 7 i den totale verdenscupen. Den ledes av tyske Franziska Preuss. 118 poeng foran Lou Chamonot og 159 foran Elvira Øberg. Det er 90 for seier for de som lurte på det da. Ja, Sparren hadde jo en bra første serie. Ja. Viktig å levere her nå, tanke på VM.
flott her. Nei, så kom det en bomba. 1 minutt. Knotten på åpningspunktet 20 sekunder bak. Dejula Simon skal ut på sitt startnummer 50. Gått 21 normalprogram, aldri truffet alle 20, Julia. I denne øvelsen vel å merke da. Like Gross bra i gang på sin serie her da. Ja, lever en bra serie der. Det er fint det. 1 minutt i tillegg fikk jo også Hanna Øberg på stående, eller fikk hun da, så de har 1 begge to. Men Hanna leder ut etter 2 skytinger, bare 1 sekund foran Scherer fra Tyskland, som har vært feilfri etter 2, som den eneste. Idalin er 1,42 bak Hanna Øberg, på en 12. etter sine 2 minutter på denne stående skytingen. Charlotte Li på veien. Bartovska og Fialkova fikk 1 minutt på sin serie da. Og den pallplassen før jul. Det er riktig. Stod jo over Oberhof da. 1,22 bak er hun på en 13. Bra i gang her, Lotte Li da. Skutt fint. Nei, så ble det dessverre en bom på siste. Ja, altså inngang, nå kommer Heidenberg fra Sverige, og det er 3 ganger Sverige foran Lampic på åpningsrunden her. Altså. Det må vi vel si, det er jo ikke bare fyskapssetet, altså, det har også med veldig gode ski, det tror vi tør å si. Ja. Det er ikke de aller raskeste vanligvis i løpet. Bra i gang her. Ja, det blir en fin serie. Og Lampic var også feilfri da, for de som lurte, men hun er 18 bak Hanna Øberg, og etter liggende kommer Knotten også, men hun har 24 sekunder bak Hanna Øberg inn her, men det er Øberg foran Magnusson og Heidenberg. De er 3 ganger Sverige etter første skyting. Karolines inngangstid, da må hun skyte fort, skal hun gjøre noe med Magnusson og Heidenberg også bak Hanna Øberg der. Det vanligvis raskt da. Har en kjøpelig standplass, begynner bra. Og så får jeg en bom over, midt i. Høy treff. Og låg treff. Ja, 1 minutt. Ja, sprinten i Oberhof, 3 bom, jaktstarten 4 bom. Og på denne parstafetten nå, det var ikke der hun var ute og gikk. Det gikk ikke så all verden, men ok. Litt for mye, kan ikke holde seg bom til Knotten skal ha sjanse til å henge med her. Nei. Det norske Kirkeide da, den 36, hun har vært ute i straks 2 minutter i sporet, for de som lurer. Tandrevold, hun er vel da i høyden? Hun er i Anterselva, lader opp til verdenscup der, og ja, etter sånn som sesongen har vært for henne, så tror jeg det kan være veldig smart, og hun får jo prøvd seg litt på hvordan hun vil gjøre det da neste år, når det er OL i Anterselva, så jeg synes det var et smart valg av Ingrid Landmark Tandrevold. Det er bra. Da er det bare å hilse opp der og gjøre forberedelsene alt inn på VM. Anna Magnusson inn til skyting 2. Hun har nest raskeste inngang, 24 bak Hanna Øberg, men vi vet at Hanna bommet igjen på denne stående skytingen da. Magnusson straks i stilling her. Starter med 3 først. Treff høyre. Ny treff. Og bom opp venstre. Og bom over. 2 minutter. Nei, det blir vel for dårlig det. Ja, da er det bare å følge Ida Lien, for selv om hun har 0 og 2. Og de 2 første så er hun i hvert fall inne her til den 3. skytingen. Det er Preuss for jubel og stikker ut fra start. Ida Lien straks klar her da, får fine forhold. Ørliten trekk fra venstre. Midt i første på Ida Lien. Midt i. Treff venstre. Høy treff. Og midt i. Flott serie.
Ja, så kommer allerede Hanna Øberg. Disse selvgående skiene, er det det? Inn her. Ja, det vel kapsletto på de skia da. Ja, det vel det da. Det vel ingen tvil om det. Men hun legger i hvert fall så fort som hun virker å gå. Selv med 1 minutt så langt. Hvis hun fortsetter med fulle hus, så ligger hun da i en slags, ja, fremskutt kamp, på å si, om pallplass kanskje. Jeg vet ikke jeg, vi får se hva 19 og 20 kan holde til. Men kanttreff venstre, ny treff. Midt i. Bom venstre. Og midt i. 1 minutt der. Men hun fortsetter å bare kjøre på. Hva tenker du om det? Nesten krasj der. Ja, skjærer inn, men det gikk bra. Jeg synes hun er offensiv på skytebanen, og jeg synes jeg kunne se at det skuddet hun bomma på, at hun liksom stoppet litt opp, ventet kanskje litt for lenge før hun skjøt. Om det kan være årsaken til at bom eller ikke, det vet jeg ikke, men jeg synes jeg ser en mer offensiv Hanna Øberg enn det man har sett i det siste. Ja, veldig. Ut etter denne tredje skytingen så er Hanna med 2 minutter, akkurat som Ida Lien. Det er 55 sekunder i svensk favør. Randby også klar på stående her. Ja. Takk for meg, liker jeg første. Kanttreff høyre. Treff venstre. Hopper opp. Får en bom der. Så blir det en bom høyre der. 2 minutter. Har litt tendens at det stopper litt opp etter 3 skudd, og så blir det 2 bom da. Vi ser en reprise av Scherer og Hanna Øberg. Det er den som har kommet lengst i løpet, som har forkjørsrett. Det er vel kanskje ikke noe grunn til å kjefte på den tyske utøveren heller. Det er en favoritt der i gang her. Han leverer en perfekt serie. Oi, det snubler ut. Ja, helt, ja. Det er glatt akkurat der, for det er litt sånn is akkurat der må være. Da er vi godt i gang med rød gruppe da, som det heter. Nå skal vi ta Grotjan ut. Hun var 23 bak Hanna Øberg her da. Jean Monod har også skutt fullt og er 10 bak. Men da er også Jean Monod med. Hun er en av de beste skytterne på dette normalprogrammet. Hva skjer her da? Glipptak. Det var lettere før med klister under, vet du, Ola. Da var det absolutt lettere, ja, det var det, men nei, det var litt sløft. Og Grotjan det der. Ja, Kirkeide har akkurat vært ute på 2,3. Det er 13 sekunder bak Hanna Øberg. 3 bak Ida Lien, sånn i åpningsfarten. Det får være helt greit, det. Nei, klatre på 48 Richard som er en favoritt. Og slutt er for fullt på første serien. Det er ikke helt topp i løypa kanskje foreløpig. Nei, hun var 21 inn, eller bak inn Hanna her da. Og Jean Monod er jo likt med Hanna Øberg i langrennsfart, men 10 bak ut. Så da skytehastigheten til svensken er rask. Det pleier jo denne damen vanligvis å være god på, men hun taper en 16-17 sekunder til både Øberg og Jean Monod på åpningsrunden da, Julia Simon. Hun har ikke vært i den langrennsformen hun var de siste årene, altså. Men her skal det vel være på en måte værforhold til å skyte fort da. Kvinnen som ikke har noen plan B. Ja, her er det perfekte høydeforhold. Vi har gjort så klar her. Begynner midt i. Fortsetter midt i, ser vi. Ja, glimrende det vi gjør akkurat nå. Ja, flott serie, altså. Kjempeserie. Rett før Kirkeide kommer, så rekker vi kanskje kort prat om Sverre Olsbu Røsland på indre bane. Ja, Sverre, det var et lite fall på vei ut her. Selina Grotjan datt. Hva skjedde? Nei, jeg tror det var bare tilfeldig. Jeg tenkte faktisk ikke med meg at hun falt ut. Ja. Fått tilbake mellom noen glatte matte. Ja, men vet det var litt glatte matte fra innkjøring, men sånn er det. Det er en utendørsidrett, så det er en del av gamet. Ja, Frøy. Til en annen, Ola. Nå er det Kirkeide. Ja, hun er straks nede og klar i stilling her, ser vi. Ja, vi får et bilde av det, og det er bra. Det Hekke Gross er en feilfri også på tredje serien. Blir et fint løp det. Hva med Maren? Det er bra. Midt i. Treff høy. Treff høy. Og kanttreff høy. Det tar vi.
Og midt i. Flott. Det er litt sånn liten kant inn. Det trenger vi, Marte. Ja. Det var en kjempeserie av Mari Kirkeide. Og jeg bare håper hun holder liksom et jevnt driv ut i løypa her nå og fullfører 3 gode serier til nå, så kan dette bli veldig, veldig bra. 15 når det var det inngang, 22 ut, så litt rolig på skytebanen og en kanskje fornuftig åpningsrunde, må vi kunne kalle det da. Vi vet jo hun har gode avslutningsrunder når hun er i form, og form var hun i hvert fall i Oberhof. Det var ikke Preuss, da gikk det litt tungt med hun som er lederen av verdenscupen. Enn så lenge, hun beholder garantert trøye i dag også da, med over mer enn 90 poengs forsprang, men her er hun jo, ja, bra i draget, rett bak Elvira Øberg og svenskene. Nei, hun virker som hun er tilbake her nå, Preuss. Hun hadde ikke så gode opplevelser i Oberhof, og sa selv at det var en arena ikke hun likte så godt, og nå går hun jo på hjemmebane, så gøy at hun er med helt oppi der nå. 56 da på tur inn her, Elvira Øberg. Ja, det er hun og Hanna, søstrene, som er raskest på åpningsrunden. Elvira 3,6 raskere enn Hanna Øberg, 5 raskere enn Jeanne Monod. Vi ser hva Elvira varter opp med på skytebanen, i det Knotten også er inne på stående. Hun er da på et 1 minutt til liggende. Knotten begynner bra. Midt i Knotten. Bom over Knotten. Ny treff, og midt i på Knotten. 1 minutt. Ja, 2 totalt. Halvgått, eller halvskutt i hvert fall i løpet. Elvira Øberg, hun begynner på 33,8 sekunder, taper noen sekunder til søsteren i skytetid. Og selv om hun gikk noen sekunder raskere på første runden, så blir det rett bak storesøster ut. Vi vet at Hanna har bomma, så det er Elvira som seiler opp som en fin kandidat etter feilfri første skyting. Preuss på tur inn da, 58 Preuss. Det er mellom søstrene på åpningsrunde. Det er en helt annen Preuss i sporet nå enn det var i Oberhof. I hvert fall bare 2 sekunder bak Elvira Øberg, og er sikkert som banken i liggende. Og kanskje vel så rask som Elvira til å skyte også. Fine ferdighet for Preuss. Under midt i, ser vi. Ikke raskt. Det er litt av et ekko fra fjellet bak her også, du, Marte. Ja, det var en imponerende serie. Hun så ut som hun var litt lav, men hun bare kjørte på, og det ble 5 treff. Og det virker som hun er helt annet påskrudd i hodet nå enn det hun var i Oberhof, for det er gøy å se. Stikker seg ut. En ting er 9 tideler på Hanna Øberg, men 3 sekunder på Elvira er vel verdt å notere seg også. Dere ser den lista i kjapp glimt, i det en annen som har hatt det travelt på første runden kommer inn her. Brezas Bourget, 1,5 sekund bare bak Elvira Øberg og nest raskeste åpningsrunde. Videre inn på matta der da, på 20. Ja, det kan bli 18 av 20 hvis hun treffer på denne stående serien. Skal du ta det, Ola? Men ja, nå ser vi, nei, vi ser vel minken. Det er jo heller ikke. Ja, start bom over. Treff høyre. Midt i. Og bom over på Idalien. Og høytreff 2 minutter. Ja, 0-2, altså 4 minutter tillegg totalt i dag. Ut etter 4 skytinger er det jo Ermitz foran Repic og Carrara bare som har gått ut. Hanna Øberg står også på siste stående. Ja, er godt i gang her. Kan kvittere ut. En perfekt serie på Hanna Øberg da. Hun treffer 18 av 20 og går fort, Hanna. Jeanne Monod er en annen som kan vinne i dag. Hun er også veldig godt i gang. Midt i. Og midt i. Ja, flott serie. Desidert best prosenter på mine papirer hva normalprogram skyting angår i hvert fall. Og rødt startnummer indikerer vel også at hun har hatt reisen på dette tidligere, Marte. Ja, hun er en veldig god skytter, og hun har startet løpet helt perfekt. Men det er 2 skytinger til, men hun har vist før at denne distansen takler hun, og det ser jo fortsatt ut som hun behersker denne distansen her. Ja da, vant i konturakt i dette kortnormalprogrammet foran Ella Halvarsson og Elvira Øberg. Etter 2 er det kanskje det mest spennende. Der kommer det flere favoritter, litt sånn på løpende bånd etter hvert. Ron Røssa Randbu inne på sin 3. skyting da. Kom inn nå.
Hun etter 2 bom totalt, eller det var vel på stående. 2.16 bak i inngang her, går fint i sporet egentlig, men bommer litt. Så også 63 Arne Kleiv også inne på matta da. Må vi ikke glemme. På første runde har hun tapt halvminuttet til Elvira Øberg da, juni. Gro har 3 på første. Arne Kleiv 3 på første. Bom opp venstre på Arne Kleiv. Ramby også en bom. Ramby får 1, Arne Kleiv får 1 bom. Da er det 3 totalt på Ramby etter 3 skytinger, og det ene minuttet på åpningsserien da til Juni Arne Kleiv, hvor også åpningsrunden var et halvt minutt bak Øberg i sporet. Så var det vel Grottia nå som fikk tilleggsminutt her. 1 og 1.23 bak Jeanne Monod. Etter 2 skytinger er kanskje det mest spennende stedet da. Der er det Jeanne Monod, Baserga og Kulm fra Estland. Hanna Øberg 45, og Bornikova 46 bak. Og Schneider jubles ut med fullt på 3. skyting for de som hører, men hun har 3 minutter på 3 også. Etter de 2 første da, så ble det 3 og fullt nå, men dermed litt bak. Det er jo Richard i gang da. Her fikk jeg 1 minutt der. Wierer taper også 21 sekunder til Elvira Øberg på åpningsrunden. Det er noe magetrøbbel. Hadde ikke det italienske laget det i Oberhof? Jo, stemmer det. Måtte de Stockholm veldig på stafettlagene der. Ja, Wierer er ikke en skyttemaskin det en gang var, altså det flyter ikke helt bra. For en bom som sagt. 1 minutt. Etter 2 skytinger nevnte Richard, hun er 1.20 bak på en 10. Det er Jeanne Monod, Baserga, Kulm, Hanna Øberg og Bornikova skjerer. Og nå Maka fra Polen. Det Simon er i gang. Simon da har fått en bom, ser vi, og inne med 1 minutt på den serien. Ja, nå var 19 bak inngang. Men som i nærheten av noe hadde hun i hvert fall vært uten det minuttet da. Det er jo enkel matematikk å trekke fra det. Kanskje litt bedre form nå? Ja, kanskje. Ja, jeg synes det ser litt kvekere ut nå enn hun har gjort. Preuss som følges her da. Hun har ikke skutt andre enda. Hun gikk ut 0,9 foran Hanna og 3 foran Elvira. Det er jo fortsatt mellom de 2 søstrene der ute. Kirkeid er inne på matta der da. Ja. På første stående. Feilfri så langt. I tettbildet er Maren, ingen tvil om det. 29. Med 3 første. Ny treff. Treff høyre. Ny treff. En bom over. Nei, hun var bare 23 bak i inngang her, Maren. Jeg skal ta henne ut allikevel. Vi har jo sagt at både 19 og 20 og 20 og 20 blir jo kjempebra. 9 av 10 i hvert fall halvveis da for Kirkeide. Han var nesten, altså. Jeg har sett på innskytingen på stående. Det er veldig mye riggtreff. Altså, det var et enormt nivå på stående-skytingen sin. Ja, det er bra. Det er etter 2 Jeanne Monod som er øverst på listene. Det er jo tog etter tog på vei inn her også. Men Maren går ut på en 11. 1.18 bak Jeanne Monod. Kan skje mye i siste halvdel av et sånt løp, Marte, så vi får si at starten er god. Ja, starten er veldig godkjent for Maren Kirkeide. Det er ikke bare å komme inn her etter pallplasser i Oberhof og prøve å forsvare det. Så jeg synes halvveis i løpet har hun levert veldig bra. Så mange ganger opp Birksteig. Det tar jo litt på det også. Absolutt, man kjenner den i beina. Så et normalprogram er tøft å begynne så tett inntil etter du har gått så mange ganger opp Birksteig. Det kjenner man. Så er 56 da Elvira Øberg på tur inn på matta akkurat der. Ja, det er til skyting nummer 2, og det er den raskeste så langt. Jeg bare legger merke til at denne Bornikova er helt oppe i tettkampen etter 3. Hun var for så vidt 46 bak Jeanne Monod, så det er kanskje Elvira som er mest spennende her. Og kjempekantskudd inn på det første, også en hårfin bom på det andre. Treff høyre på Elvira. Ny treff.
Der, ja, midt på siste. Da stedet var kant inn, og andre var litt kant ut, så føles det rettferdig ut da. Ja, det gjorde det absolutt. Så Knotten inne da, på sin tredje skyting. Ja, hun inn som 1,46 bak her. 2 minutter har jo Karoline. En høyt treff, første bom over på, og så treff til venstre. Og midt i. Er ikke helt til skyteform, Knotten? Nei, 3 minutter her, 1-1 og 1. På en tredje skyting hvor Bornikova leder 29, altså foran Hanna Øberg. Men dette nå stiger jubelen her nå. Det er spennende, vet du. Beste inngang, altså. En bom da, treff på andre, hårfin bom, treff høyre. Utreff. Ja, midt i. Ja. Det er jo både Preuss, Elvira Øberg og noen til går så fort at 19 av 20 skal det nå komme langt med, Marte. Jeg skal det, og du kjente jo det på hele stemningen når hun kommer inn der. Hele stadion holder pusten, og det merker utøverne. Så det er ikke bare å skyte foran hjemmepublikum, altså. Så ja, det kan bli spennende på de neste skytingene for Franziska Preuss. Men spennende er det etter 3 skytinger også, når vi starter med 40 gjennom der. Og Bornikova foran Michelot. Og Hanna Øberg med sine 2 minutter er for så vidt bare 29 bak hun også da. Og så ligger både Hekke Gross og Maja Klåten, Sverige og Belgia. Begge med et bomskudd etter 3 skytinger er det. Hvor Minken skal prøve seg etter hvert. De ligger der oppe. Her kan vi være i nærheten av en ny, i hvert fall en topp 3-tid blir det med fullt. Magnusson ligger også godt han her. Skytter, fikk ikke bom der da. Men Minken er jo solid. Ja, så jeg at Presaspor skjer bomma her. Ja, hun fikk vel 2, gjorde ikke det? Jo, 2, ja. Det er vel ødelagt det løpet. Ja, nå har jo hun... Så er 44 inne her. Lushan må. 3 totalt, men det er vel 0 totalt på Lushan må nå. Minken foran Bornikova, Michelot, men dette kan slås soleklart av denne kvinnen her, altså. Fine forhold, ørliten trekk fra venstre. Oi, ladekluss her nå. Men treffer første. Treff høyre. Litt i. Treff høy. Og midt i. Og Baserga har jo også et kjempeløp. Hun er nemlig feilfri etter 3 hun nå, og kommer kanskje til å være nummer 2 ut her, hvis jeg tenker riktig. Rett bare slått av Jeanne Monod, for det er ganske stor differanse. Sveits trenger noen oppturer før VM på hjemmebane. De er 1 og 2. Jeanne Monod 31 sekunder foran Baserga, 1,12 foran Minken. Og Bornikova 1,15 bak på 4. og Michelot på 5. 1,18 bak. Jeanne Monod har 2, ikke 2, hun har 1 hånd på pokalen, hun altså. Grei gjennomføring av Hanna Øberg med 18 av 20. 81 Ragnhild Femstendik på tur inn her. Det er det første skytingen til vår siste ut. Oi, for en inngang da. Ja, er det ikke greit å være nest raskest her? Gå likt med Elvira Øberg da. Ja, det er kjempebra. Ja, det er helt nydelig. Da gjelder det bare å spille de blinkene, så er vi med. Og så er det litt tekt på stående Randby og Arne Kleiv også inne. Ja, på sin 4. Randby og sin 2. skyting Arne Kleiv da. Du får se på Ragnhild. Ja, jeg gjør det 2 treff på Ragnhild. Treff høy. Og en bom over. Og midt i. Ja, av og til liggende. Det kan gå litt tungt for Ragnhild også. Dette får, ja. Randby. Over 3 vel. Og Arne Kleiv fullt. Ja, en bra serie av Arne Kleiv da. Da har hun 9 av 10, i hvert fall etter 2. I det Gråtian også vel har 14 av 15 her nå. Etter 3. Jeg skal ta Arne Kleiv ut, ja, det er vel kanskje, jeg skal ta begge kanskje også selvfølgelig. Arne Kleiv er nummer 22, hun er 1,34 bak Jeanne Monod som leder etter 2 skytinger. Og etter 4 skytinger, der er det jo ikke så mange som har vært ferdige ennå. Hanna Øberg leder, mens Randby er nummer 25. 6 minutter i tillegg totalt. Det er alt for mye. Ja, det blir dessverre alt for dårlig det. Ja.
Men det der hun ligger I snitt på disse 20-skuddsløpene sine, Randby. Ja, det jo stående som har vært den store utfordringen for Gro. Jobber jo veldig hardt med det, da, men har ikke helt klart å løse det nå. Snakker med deg, Marte, for du kunne det. Ja, men det noe med å komme inn I verdenscupen. Nå jo ung løper som ikke har gått så mye I verdenscup, og det ikke bare det å bli kastet inn her foran det publikummet. Det klart at man kjenner det på stående. Ja da. Det jo det. Richard, ja, det også Simon bak der, legger seg ned. Ja, nå det straks nede I stilling her nå da. Selv om hun langt bak Chandler nå, så det ikke så langt unna å være topp 3 ut med fullt hus I hvert fall for Julia Simon. Den glimrende første serie på ligget her da, midt på andre her nå. Kjøp venstre. Og Kantreføy heldig. Ja, Simon fullt hus igjen. Ja, det jo fin liggende skyting av Julia I dag. Kommer noen gjenger inn her. Da det vel Maren etter hvert til... Ja, vi venter på Maren her, gjør vi ikke nå? Ja, vi gjør det til tredje skyting. Og litt etter det Elvira Øberg, som ikke helt ut av det, selv om hun har bommet en. Akkurat på målstreken så det Hanna Øberg foran da, som dere så, Lena Hekki Gross og Ermitz fra Estland. Kosmin veldig bra på stående her. Der fikk jeg en bom da, hadde veldig god inngang her. Mens Maren på tur inn, strammer reima på liggende. Går opp mot skive 3, tipper det der og skjøtte inn. Nei, ja. Jo da. Litt spennende det her. Vi må helst ha et fullt hus nå. Helt vindstille. Med låg treff. Og bom under. Låg treff. Midt I. Og bom ned venstre, dessverre. Ja, Marte, da det litt over og vel. Ja, det blir litt for mye. Jeg synes at kanskje hun holdt litt lenge på de skuddene der. Nølte kanskje litt, skulle gjøre det lille ekstra, og da fort gjort at bomma sitter over. Men det erfaring, og det ikke bare som vi har snakket om å komme inn her, men litt mer offensivitet på den liggende skytingen, så kunne det fort vært et hakk bedre. Dette spennende. Bornikova, tidligere juniorverdensmester, skal inn da på sin siste her. På skive 18, der har vi bilder også. Han smeller ned alle 20 og leder I hvert fall foran Hanna Øberg ut, men det kan bli en travel siste runde. Ja, det bra. Midt I. Og midt I på Bornikova. Han skyter veldig bra her. Ja, suveren serie! Det blir topplassering, altså I toppen da, men pallen ikke helt sikker på enda. Det kommer litt an på hva for eksempel Elvira Øberg gjør. Ja, da sier hun vel vær så god fra hennes side med en nytt minutt her, og 2 totalt. Ja, kanskje ikke helt sikkert mot Bornikova, men hun har en siste stående igjen, Elvira. Oi, hva skjer her? Mister staven, det var da klønete. Ja, det gjør det faktisk. Nå jo ingen noe stavpost oppi her, da. Der Sverige på plass, vet du. Sverige allerede en stavpost, det jo bra. Det skal vi ikke si at hun tappte så veldig mye på. Nei, det gjorde det ikke. Og Preuss på tur inn da, som vi ser. Michelot også til siste stående. Har bedre inngangstid enn Bornikova. Men Preuss først da. Det var veldig flott her da. Midt I. Midt I. Og treff venstre. Flott serie. Og nå gynger det greit her, blant rundt 11 000 på tribunen.
kjenner det dirre i hele kroppen når vi sitter i kommentatorbua i hvert fall. Ja, og Michelot, som da hadde den beste inngangen til fjerde skyting. Da skal vel hun også være foran Vobornikova og Hanna Øberg ut her da. Det var ikke mange sekunder mellom de, men se på den fine tiden og det fine løpet til Ocean Michelot. Det har vel vært både på 4., 6. og 7. i år. Kan hun komme høyere i dag? Det er det store spørsmålet. Hun leder ut før siste runde. 12 foran Vobornikova, 18 foran Hanna Øberg. Ja, det er veldig bra. Knotten var vel inne her og skjøtt fullt på sin siste stående, var det ikke det? Ja, hun har 3 totalt, så det stemmer. Hun gikk ut som nummer 20. Nei, det var feil liste. Hun gikk ut som nummer 12. 3 totalt var helt riktig, men det er 2,25 bak Michelot i det Gandler. Så fikk jeg en bomb på siste der da. Men Minkinen, hun har også en inngangstid rundt Michelot, bare 4 sekunder bak. Ved rask skyting så kan hun også lede ut før siste runde. Begynner veldig bra her da. Og liggtreff. Midt i. Og Finland i medvind. Og midt i! Dundrer til her, så vi Minkinen. Og da skal hun nå være der rundt Michelot og foran Vobornikova og Hanna Øberg. Og så kommer Jeanne Monod og kan ta hele kaka med glasur og lys og alt. For hun har en kjempeledelse på 1,27 i inngang her. Baserga kommer og hun kan være nummer 2 ut bak Jeanne Monod hvis de fyller begge to. Det blir bra. Midt i. Midt i. Og midt i. Dette er kunst. Fantastisk skjøtting! Det er ikke nøling et tidel, det er ikke noe knussel et eneste sted. Hun bare måker ned samtlige 20 blinker og kommer til å danse gjennom til seier. Jeg kan ikke se noe annet, Ola. Se på Baserga. Ja, det er Pall. Hun er nummer 2 ut. Og en kjempeartig oppvisning av sveitserne. Nå må du komme deg fram, da. Det var jo reneste trafikkorken. Kanadiske moser i vekslinga der. Jeanne Monod leder 1,24 foran Michelot i det Baserga skal ut her, og vi ser at hun er en klar nummer 2. Ja, det er utrolig moro for Sveits. Det har vært et supertalent, underveinsmester, har trøbbel, masse skader med håndledd og alt mulig. Det gikk jo ikke spesielt bra i Oberhof på innleder ennå. 9. plass for Canmore forrige sesong er det beste resultatet. Det kommer til å slås i dag, men om det blir pall, det er det vel svært få som skal kunne stoppe henne, men vi får ha en liten dør på gløtt her. Femstenvik inne på stående her nå. Den andre skytingen til Ragnhild. Ja, nå er det... 3 første. Ja. Midt i på andre. 3 venstre. Midt i. Og bom over. Ja, det er synd, for hun holder jo nesten farta til Jeanne Monod i løypa, vet du. Ja, hun går enormt bra på ski, altså. Det er bra, det. Dette er også Grotjan i... Ja, får hun en bom der, da. Og da er det ikke pallkampen lenger. Og en ny bom opp høyre. 2 minutter. Ja. Richard nå er vel 31, er kanskje litt for langt unna. Kolm kan jo selvfølgelig gjøre det. Arne Kleiv godt i gang på sin liggende ser her nå. 2 treff, 3 treff på Arne Kleiv. 4. Ja, flott serie. Ja, da kom inn 1,49 bak her. Fullt hus nå i hvert fall er 14 av 15. Og skal vi nesten rett utenfor topp 10-siktet vel. Skal ta henne ut, Juni her. Den er nummer 17, 1,46 bak Jeanne Monod, som leder på alle passeringer her. Fukt i bildet, har ikke den langrennsfarten holdt før jul her, bomber også. Da er jeg mer spent på Richard på siste stående. Jeg vet han er 1,41 bak da, så det blir vel rett utenfor pallen selv med fullt hus. Ja, det er bra gang her, sitter raskt. Ja, ja. Midt i. Midt i. Og en bom ned høyre. Ja, det hadde vært ikke mange sekundene opp til en pallplass med fullt der. Og da er det Julia Simon som kan gå ut som nummer 3 med fullt hus på siste stående. Hun kommer inn på skive 16 akkurat nå. Glemmer Richard litt, for det blir for langt unna pallen. Hvis hun leverer disse her på 22,5 sekunder, så er hun rett bak Baserga ut, altså. Starter med bom da. Simon er ganske urolig, men
Inne med 2 bom da, 2 minutter. Det stemmer ikke stående for Simon, Marte. Nei, det ser ut som hun har lyst til å være offensiv og kjøre på, men så har hun kanskje ikke helt den roa til å gjennomføre som det hun har tenkt, og da blir det litt sånn. Stemmer ikke helt sånn timingmessig for Julia Simon på det løpet her. Skottheim har jo også åpnet veldig bra her da. Ja. Med 2 ganger 0. Ja, da må vi ta med henne nå i kampen. Hun er ut på 3. plass, bare 17 bak Jeanne nå. Skal ikke kunne gjøre noe med den franske, tror jeg da, men det er jo nest best av de andre som har pallplass ut etter 4, for å si det på den måten. Altså Kosmina som har startet veldig bra her. Går på helt annen angrepsfart enn hun har gjort tidligere i år. Ja. Skjønte bra her også. Fikk en grobom over der. Skottheim må vi merke oss også. Hun går litt bak Femstein Vikede Gislova, gjør et fint løp og skal være nest best ved målpassering her. Men akkurat i øyeblikket, ut etter 4 skytinger, så ligger Gislova på en 9. Det er jo nå koblet kommer til mål. Koblet er på siste runden. Jeanne Monod, Baserga, Michelot, Minken og straks Vobornikova også som skal komme inn og lede, tror jeg, foran Gislova med ganske mye. Kirkeide straks klar på sin stående serie. Ja, Øberg leder selvfølgelig, men være foran begge de. Midt i på Maren. Midt i. Midt i. Låg trepp. Og midt i. Flott serie. Ja da, hun kom inn som 30. rangert, men alle som har bommet på siste tar hun på slutten. Så er det Vobornikova mot Hanna Øberg. Det går vel ikke det da. Det var 6 sekunder å gå på før siste runde her på Vobornikova. Hanna har vært bedre på slutten og leder fortsatt. Men det er noe oppløftende å komme inn med 20 av 20. Da kan du ikke gjøre så mye mer. Så Elvira Øberg inne. Vi må ta med den. De siste stående. 1,44 bak. Det er bra. Låg trepp. Midt i på Øberg. Høyt trepp. Ja, flott serie. Men hvis hun omtrent blir arrestert for fartsovertredelse på siste runden her, så kan hun vel være i nærheten av pallen vel. Jeanne Monod og Baserga blir for langt foran, men det er 1,24. Og ja, tar vi Michelot, hun er 1,24 bak ut etter 4 skytinger, og har gått et kjemperenn her. Hun har 19 sekunder å gå på til Elvira Øberg før denne siste runden. Og Jeanne Michelot, hun hadde bare 4 å gå på til Minkinen. Og Elvira da er 19 bak. Det er jo kanskje i meste laget. Ja, men den Elvira Øberg i form kan få til ganske mye, så jeg tror ikke vi skal altså stenge den døra helt. Neida, men det er flere som er med i pallkampen. Ja, det er bra Preuss her. Midt i. Og midt i. Og midt i. Og fullt treff. Ja, da stenger vel Preuss kanskje palldøra for ganske mange her. Hun gjør nok det med dette fine løpet. 19 av 20. Enorm jubel på hjemmebane. Blir litt bak Jeanne Monod, men vi vet at Jeanne Monod, hun har vært helt feilfri denne dagen. Der ser dere, Baserga har nok forhåpentligvis nok å gå på til Michelot og Elvira Øberg og de andre for å beholde den som ser ut til å kunne bli en 3. plass. Minken 1,28 er hun bak på en 5. plass akkurat nå ut etter 4 skytinger. Hun var jo også bare 4 sekunder bak Michelot og har tapt litt til Michelot på siste runden. Men det er et nytt toppløp av Sobi Minkinen, det er ingen tvil om det. Baserga har mye, og her kommer nok det som er til all sannsynlighet er dagens vinner, Jeanne Monod. Jeg skal bare si at Baserga holder kurs mot annenplass i dette løpet, men en feilfri Jeanne Monod. Hun danser inn i det midterste sporet til en stor jubel i Ropalling, og der! Det er vel kanskje 2 av 2 når det gjelder seire i normalprogram for Jeanne Monod. Eventuelt da hennes 8. seier. Og Baserga er med karrierebeste sannsynligvis også nummer
tre, altså på pall her da. Hun har forsvart seg mot de andre som kunne dytte henne ned av pallen, men hun hadde 10 sekunder opp til Preuss etter 4 skytinger. Kjempeløp av Gandler her også, da går ut på en fjerdeplass her nå, etter en perfekt stående serie her, 1 minutt i tillegg. Og her var bare det minuttet unna en pallplass ut etter 4, Anna Gandler fra Østerrike. Han har fått helt annen fart på de østerrikske skia i dag, altså det er ingen tvil om det. Ja, for de har slitt. Dette er lista på mål. Jeg synes det er vanskelig å finne noen som skal slå de 2 første der, i hvert fall, Marte, men vi får se. Eller altså, og med Preuss da, men å skyve de ut av pallen. Jeg har liksom følelsen at Baserga kan bli stående igjen på en overraskende 3. plass. Ja, det hadde vært veldig moro om hun gjorde det. Få opp VM-feberen litt i Lenzerheide. Det er litt avhengig av Skottheim, er det ikke det? Jo, det er det, Ola. Det er bra du passer på her, altså. Men seieren til San Mono, den kan vel... Ja, den er ikke mulig å gjøre med. Nei. Slik jeg ser i hvert fall. Skottheim er foran din... Hun er likt 5 sekunder foran Baserga ute på 7,9. Så er 81 Femstenvik på tur til sin 3. skyting. Ja, hun er med 2 minutter så langt i dag. 2 minutter akkurat bak San Mono i inngang også. Ragnhild fortsetter å gå fint på ski i hvert fall. Og perfekte skjøtteforhold. Preuss går da bra i bakken her på siste runden. Femstenvik 2 treff her nå, midt i på 3. Og bom opp høyre grop. Og en treff høyre. 1 minutt der opp. Ja. 1+1+1 skulle bli 3. Susann Kulm gjør et veldig fint renn her, inn på en foreløpig 7. plass. De 3 Arnekleiv også inne her nå da. Begynner bra, Juni. Treff første. Bom høyre på 2. Ny treff for Juni. Du får 1 minutt på siste serie. Pelle Halvarsson da, med 19 av 20 totalt i dag. Går ut som nummer 7 etter 4. skyting. 1.30 bak. Da er hun 44 bak Baserga da, som... har 2. plass på målstreken, men 3. plass når Preuss skal komme om litt. Julia Simon. Nummer 12. Enn så lenge. Skottheim til 3. skyting er det vel vi venter på da. Ja. Hun har passert som 3. mest ute på 8,3 altså. Likt med rett foran Baserga. Ja, og kommer her nå, ja. På matta. Der Skottheim. Ja, den er spennende. Inngangen er altså foran Baserga. Og for så vidt Preuss også da, siden hun på det tidspunktet hadde bommen sin allerede. Start med 3 første Skottheim. Midt på 2. Treff venstre. Treff opp høyre. Ja, flott serie. Hun melder seg på i pallkampen. Martin de Mommer, de får langt opp til San Mono når vi ser klokka her. Den danser litt av gårde. Den danser litt av gårde, men pallen, altså den fortsetter og sånn her, så er pallen veldig innen rekkevidde. Og gøy at det kommer en sånn overraskelse litt på slutten her da. Ja, det trenger vi på tampen. Her lenge siden hun var i nærheten av å på en pall, 3-4 sesonger tilbake. Også på normalprogrammet har gjort det før da. Her der altså selv, altså for å si det sånn da, Preuss er hun der bare 9 sekunder foran. Så uansett hvordan det går, så kan det, der kommer Maren til mål. Vi tar med oss den etter 3 tilleggsminutter. Her er hun nummer 20, men uansett hvordan det går med Skottheim, så tror jeg hun sliter med Preuss. Det er nok 3. plassen til Baserga. De er ganske like ut etter 3 da, bare 4 sekunder i svenskens favør. Men det er kanskje der lista ligger for Skottheim nå. Og Elvira skal vel inn
i toppen. Ikke helt i toppen da, men blant de aller beste her. Foreløpig fjerde. Men husk på at Preuss også etter hvert skal komme. Og kanskje Gandler hvis hun holder unna. Jeg får si det sånn, Ola Lunde, at selv om Preuss her faktisk etter 3 skytinger så vidt bak Skottheim, så tror jeg at hun skal klare å hamle opp med det, når vi vet at hun har vært feilfri på de 2 siste, men får kjempes litt mot Baserga her også, inn til mål. Ja da, Hun hadde 8 sekunder å gå på. Nei, unnskyld, det hadde hun ikke. Hun hadde vel mer enn det ute i løypa her. Hun hadde 9. Det vel den siste runden hvor de har gått ganske jevnt. Altså, det bør gå mange tyske flagg og jubel her når Preuss kommer. Har fortsatt 15 sekunder på seg. Et raskt og fint oppløp det i Ruhpolding og skal rekke frem til foreløpig nest beste tid. Da. Vi holder døra på gløtt for Skottheim. Ja, et solid løp på hjemmebane. Det litt av press å gå her i Ruhpolding for Preuss, som også bor her, så imponerende å gjøre. Det ikke bare å gå ut der på hjemmebane med den gule trøya, som viser at du leder verdenscupen totalt. Hun sto imot alt press og viste en oppreisning fra det hun fikk til i Oberhof, så det var skikkelig gøy. Og her synges det på tribunen, selvsagt. Tyskerne gjør det bra. Sammen nå, Preuss Baserga. Det Palm, Michelot, Elvira Øberg og Minken. Det topp 6. Kirkeide 23 og Knotten 24. Lien 35 enn så lenge. Preuss får klem av både den ene og andre funksjonæren her. I dag går ut. Ja, og så kommer Gandler. Ja, den fin. Dette løpet her også, Anna Gandler. Han vel da så vidt ta Elvira Øberg. Burde ikke det 7 sekunder. Det må gå. Det må gå for Anna Gandler. Det jo helt rått det også. Det litt forbedring for Gandler, som vel har en 5.-plass også fra før da, men hadde vel en sånn 72 på sprinten i Le Grand Bornat, 33 og 46 på sprint og jakt i Oberhof. Vært langt unna noe som helst. I det Bressa Bourget burde ha truffet 4 til. Nei, det bra for Østerrike, det som har trøblet veldig. Vært langt nede i hele teamet. Det har vært en oppbruddsstemning, og nå presteres det her, og Gandler leverer også på skyttebanen. Glimrende i dag. Ja, det bra. Fin liste. Det en liten sånn dør på gløtt for Skottheim. Preuss og Baserga skiller ikke mer, annet enn at jeg deler ikke ut noen annen plass heller. Men den førsteplassen der sliter jeg med å se at noen kan gjøre noe. Sitter liksom og venter på Johanna Skottheim ute på 10,9 nå. Har ikke kommet dit enda. Nei, for det ingen andre du har på lista di som nå, vi skal følge med på her nå. Jeg burde sikkert hatt Ola, men dette har vært en kontroll som vanlig. Nei, det vet jeg ikke i dag, altså. For et herlig skiskytter igjen, da. Det vel lov å si. Ja, Ella Halvorsson nå leverer jo veldig bra her, da. Ja, gjør det. Var jo nummer 2, var hun ikke det da, på normalen i... Jo, det var det. Overraskende stort med det da. Det jo litt moro at de svenske da kommer opp her. Det Skottheim i bildet? Hvordan går hun, synes du, Marte? Det begynner jo å koste litt. Det har vært et langt løp her nå. Hun kjenner nok litt på det nå inn til stående skytinger, men mye kan skje med et fullt hus på stående her nå. Nå synes jeg hun sakker såpass akterut. At det kan hende at Baserga, det jo det sannsynlige også da, så bra som jeg synes både Preuss og Baserga fullførte, at hun skal slite litt med den pallplassen. Der ute hun nå, hva blir det? 14 bak Preuss og 9 bak Baserga. Hun var jo foran disse to med både 4 og 8 sekunder ut.
17,20 på Elisa Gasparin også. Ja, det er imponerende skjøtting av det sveitsiske laget i dag. Jeg må se det, altså. Ja. Sandra Flunger, som da er hovedtrener for de sveitsere, har en stor dag i dag. Har det. Skal vi ta, er det ikke Ragnhild på siste stående her? Ja, Ragnhild inne på matta akkurat der. Vi rekker det før Skottheim kommer. Og Ella Halvarsson kan dere få se til mål, mens Ola følger Femstein i Vik. Det første på Ragnhild, ny treff. Stopper opp her nå, treffer på tredje. Kanttreff høy. Ja, midt i. Ja, bra, sitte stående. 17,20 på Ragnhild i dag. Kom inn her rundt 36. Hun er nok greit inneblant i 30 i hvert fall, og verdenscuppoeng. Tror jeg ut etter 4 her da, vi skal ta henne med, vi. Ja da, er nummer 23. Hun er pi bak Jeanne Monod. 3,14 altså. På plassen foran Arne Kleiv, som er en bom mindre, og er 3,19 bak Jeanne Monod ut etter den 4. skytingen. Ja, det er jo fett med å kanskje markere seg i eventuelt VM-diskusjoner. Du må jo si det, det er utfallet å levere i dag. Ja, det er vel ingen norske flagg foran Femsteinevik på lista her, på etter 4. Nei, du har litt mer kontroll enn jeg har, faktisk. Ja. Jeg er ikke så god på flagg. Du har vel full kontroll, du som vanlig. Nei, men hun er foran Arne Kleiv med noen småsekunder og går raskere. Jeg synes hun går bra på ski da, Ragnhild Femsteinevik, og litt bedre skyting i dag, så kunne det vært veldig moro å sette. Og dette er jo en løype som jeg tror passer henne veldig bra. Hun er flink til å stå på ski av Ragnhild Femsteinevik, og skyver godt og kraftfullt, så jeg er ikke overrasket at hun går fort her i dag. Og Team Havland, er det ikke det? Som hun har fått hjelp av til å prøve å komme tilbake i verdenscupen i skiskyting. Det er veldig flott. Ja, nei, jeg synes hun har levert veldig bra løp. Jeg er helt enig med deg, Marte. Det er solid å gjøre der i Skottheim på Turin da. Ja, skal straks få inngangstiden når hun passerer rundt skive 30 her nå. Så får vi svaret på hun er nummer 4 minutter bak. Nå er det 22 og 12 bak Baserga. Det er nok for tøft med tanke på pallen. Hun har litt å gå på til kanskje Gandler og de som er rett utenfor da. Må ha fullt hus. Han begynner bra. Midt i der. Og midt i. Og midt i. Ja, for en serie! Nå ser vi får 22,6 sekunder når det gjelder som mest. Det lar seg høre, Marte. Ja, det var hun bare gikk inn og bare gjennomførte uten å tenke på konsekvenser i det hele tatt. Og det er jo helt avhengig av. Hun var så litt sliten ut der på denne siste runden. Det blir spennende å se hva hun kan diske opp med på siste runden, om hun fant noen ekstra krefter nå. Vi får håpe det. Fint løp. Ja, 12. plass til Emma Lunder. Det er lenge siden hun har vært inne blant de 10 før, men nå er hun i hvert fall nære på. Skottheim ut på 4. 54 bak Jeanne Monod. Da er hun 19 bak Preuss, og hun er 8 bak Baserga. Ja, kanskje jeg har muligheter mot Baserga da, men Baserga... Hun forsvarte seg så bra mot Preuss at jeg tviler jo, siden Skottheim har sett litt sliten ut, men det er lov, vi må jo ikke si nei takk og skru av her heller. Nei, Baserga var litt heldig, fikk gå mye rygg på Lou Jeannemot i dag. Ja, fint det. Ja, jeg tror det, ja, hjertet ganske mye. God reise det. Det er sannsynlig pallen her da, så får vi se om ikke Skottheim skal inn på plass 4. Michelot, jeg bare måtte regne, skjønner du, hun har 30 sekunder å gå på til Michelot, som ligger som 4 i mål før den siste runden. Da kan vi jo se litt på rundetid 4 da. Hva Michelot hadde der. Hun var 18. Ja, hun tappte 25 til Michelot på forrige runde. Så det er greit å ha det hun har å gå på her også, Skottheim. Ja, jeg tror det. Hun så i hvert fall veldig tung ut i de bakka, men klart det er viktig for Skottheim, som var kjemper om å komme tilbake og fikk jo muligheten her nå da, og jeg synes hun, ja, absolutt kjemper om en VM-plass, og den er det ingen tvil om. Det er jo en jevnt god svensk laginnsats. Det er ikke helt topp da, men er det 6.
beste 8. og 9. er på nå. Ja, det stemmer. Og får i hvert fall en til. Skal da komme inn topp 6 på seremoni. Ja. Ja da. Vi kan, mens vi venter på Skottheim på siste runden, Ida Lien, det er en stund siden hun kom inn, men her kokte det, så intervjuet ble ventende litt på oss, men vi kan høre hva Ida sa. Ja, Ida, hva kan du si om denne normalen? Det var veldig bra liggende. Har ikke sett noen tider, men jeg følte det var OK i sporet, og jeg vet ikke hva jeg tenkte før når jeg drev og ladet magasin i dag, ja, men jeg tok jo bare med meg 3 ute på start her, da, så det ble litt kaos uti her. Men vi fikk heldigvis et magasin på plass, og jeg følte ikke det stresset meg noe på skyting, men det var litt under par på stående. Ja, når oppdaget du at du manglet et magasin? Når jeg skulle legge meg ned på første skyting, så bare... Ja, det sier vi ikke på TV. Men jeg fikk sagt ifra ganske fort til Egil, og da gikk det over radioen her, så det var klart når jeg kom inn på skyting. Stresser det deg? Nei, jeg synes egentlig ikke det. Jeg ble jo såpass bevisst på det tidlig. Jeg tror hadde jeg stått her på siste skyting og ikke hatt magasin, da tror jeg det hadde vært litt verre, men jeg prøvde å beholde roen. Jeg synes egentlig jeg klarte det, og så var det kanskje heller litt slurv på stående skyting. Ja, for det blir jo 4 bom totalt i dag, men foreløpig da, langrennstiden er det andre beste, siden du lurte på det. Hva kan du ta med deg herfra? Det føltes ikke helt rått i starten, men så føler jeg at jeg kom meg litt mer inn i det, og tror kanskje jeg klarer å levere en bra siste runde. Så rufholdning er ikke helt mine favorittløyfer. Jeg synes det er vanskelig å løse. Det er såpass mye flatt parti ganske langt her, så jeg synes det er vanskelig å løse, men ja, det var OK langrenn. Det er flere som sier det. Takk skal du ha. Det er Skottheim ute i løypa. Vi får ta henne på denne passeringen. Da skal hun ha 1100 meter igjen. Blir det riktig? Så hun er på 13,9. Ja. Det er et lite stykke til det punktet, og når hun... Vi vet at Preuss er 37, det står der, ja, og Baserga 49,2 bak Shanmo nå. Det er sånn, da. Så er det Michelot på 1,21. Det er fjerdeplassen. Jeg tror, Ola, at Johanna Skottheim går for nå. Altså. Ja, men det er jo kjempebra hvis du klarer å kjempe seg opp der, da. Jeg synes det er litt mer trøkk i akkurat der nå, da. Men... Ja, altså det er noe å gå for pall også, da. Ja. Tør liksom ikke å si... Preuss skal på podium, men jeg deler ikke ut. Det er i hvert fall mye vilje her. Det er ingen tvil om. Det er et stykke her ikke opp denne bakken også da, før man er på passeringspunktet. Ja, fra den passeringspunktet. Jeg ser at løpet har jo holdt veldig bra i dag. Det var 3 løsere da gutta gikk her i går. Ja, det må vi si er greit. Så er det flere som har skutt bra på vei til mål. Elisa Gasparin, denne 12. plassen til Emma Lønder tar hun kanskje og kniper her. Ja da, Sveits altså, flinke i dag. Baserga på 3, og Elisa Gasparin og Hekke Gross, de er 12 og 16. Og Aita Gasparin 23. Det er nå i hvert fall ikke så gærent. Det Femsteinevik har gått fort. Skal vi se om hun blir beste norske her. Ja, 60. Gjør det. Det er kjempebra. Ja, det er solid, Ragnhild. Det er kjempebra. Det er ikke noe tvil om. Og Skottheim er foran Michelot med bare 6 sekunder der ute. Og det er vel et lite sånn par minutter til målstrek her. Da rekker vi ikke å høre fra landslagskollega Hanna Øberg, da, men Skottheim fighter for 4. plass her. Hvordan har det vært skiskytter nå om dagen? Jo, men det blir bättre och bättre måste jag säga. Nej, men jag hade en fin utveckling under förra helgen i Oberhof och jag ser fram emot att komma hit till Rupholding. Jag trivs alltid bra här och det känns väldigt skönt att ha fått ytterligare en fin skidskyttetävling. Vad har du gjort för att komma tillbaka i form? Ja, men jag fick ett bra, julen var bra att få komma hem och liksom stegra upp träningen successivt och få köra liksom bra pass, intervallpass och försöka så här, åkt med Elvira och de andra tjejerna och fått liksom bygga lite självförtroende så. Närmar sig ju ett VM. Vad tänker du då om egen timing? Jo, men jag tänker väl att det går ju så här, det blir bättre och bättre nu så att den trenden gillar jag mot ett mästerskap. Så må vi spørre, hvordan er skiene deres her? Jo, men de tror jag är väldigt fina. Ja,
Maren kommer rett fra suksess i Oberhof til dette. Hvordan var det? Her måtte bare, her er det kamp opp på toppen der, altså for Michelot. Hun var jo 6 sekunder foran, og så 400 meter senere så er Skottheim faktisk nesten 4 sekunder, 4,5 bak, Ola. Det blir, men det er kjempefint. Altså det er et bra renn, men det har øynet litt på her. Ja, det har sett, det er veldig stiv her i bakka her nå, og det er jo ikke helt det trykket som man kanskje hadde ønsket hatt der nå da. Men Sverige, hun blir da beste svenske. Elvira Øberg kommer til å skyves til 7. Ella Halvorsson skyves til 9. og Hanna Øberg til 10. Vi har uansett 4 svensker, topp 10. Det skal hun klare her, Johanna Skottheim. Fra Michelot Skottheim, det er litt å gå på til Gander. Hun skal ikke stivne helt før 5. til Gander er vanskelig også da, for den er på 1.27,2 bak. Og kjemper hun med det hun har inn av krefter. Det er perfekt skytemessig. Det er en stor svensk dag, selv om den er størst både fransk og Tyskland og Sveits på pallen. Men 4 topp 10 lar seg høre. Michelot går ikke. Gandler, det bør du klare her. Johanna Skottheim, en flott 5. plass i verdenscupen. Beste svenske. Så det var bra. Vi har jo hørt, vi har ikke hørt fra hun som ligger på 34. og ender vel der omkring da. Maren Kirkeide kan vi høre fra nå. Ja, Maren kommer rett fra suksess i Oberhof til dette. Hvordan var det? Det var veldig tungt. Slett som løype å gå i. Hva er det som gjør den slitsom? Det er jo veldig lite hvile. Jeg må egentlig jobbe hele veien, så ja, da blir det jo tungt. Ble du litt overrasket over hvor tungt det var? Nei, jeg har gått der før, så jeg var klar over det. Det blir 3 bom i dag. Hva skjer på standplass? Jeg vet ikke om det er noe spesielt, egentlig. Jeg synes, ja, det var greit. Hva tar du med deg fra dette løpet da? Ja, 2 full hus og en grei følelse i sporet, selv om det var sletsomt. Hva tenker du om resten av helgen? Nei, det blir noe kjekt å gå flere skirenn. Ja, for det er gøy å gå skirenn. Ja, det er jo det. Takk skal du ha, Maren. Ja, skirenn er det mer av her i Ruppholden. I morgen er det herrestafett. Klokka 14.15 begynner vel sendingen, eller 14.20 er i hvert fall start. Og på lørdag er det kvinnestafett. Og på søndag er det fellesstarter. Og vår beste, det er hun som er hos Hanne Skjellem akkurat nå. Ja, her står Ragnhild Femsteinevik og bokstavelig talt glitrer som hun pleier å gjøre når vi ser henne. Hvordan var det å være tilbake igjen i verdenscupen? Det var veldig deilig. Kjekt å endelig være her, og så synes jeg egentlig jeg er kjempefornøyd med løpet. 3 bom for min del akkurat nå er veldig bra, og veldig fornøyd med siste skyting. Ja, og så jeg åpnet litt hardt kanskje, men jeg synes jeg klarte å holde det ganske bra. Ble du litt for gira i starten? Ja, da føltes litt lettere når jeg fant ut at det var etter hvert, men ja. Hva er du mest fornøyd med da? Egentlig skyting, at jeg klarte å skyte fullt på det siste. Og så kjenner jeg liksom, det er ikke så langt ifra med de andre heller, så jeg er veldig fornøyd med det. Hva tenkte du da det faktisk skjedde? Bare, yes, det går an å skyte fullt også, digg. Hvordan var kreftene på siste runden her da? Litt, jeg synes det går bra på slutten. Og så ganske bra liksom i lettpartiet, og så den bratteste bakken er ganske tung for det er veldig sukkrete, og jeg er ikke så god på sånn tungt føre på en måte. Men alt i alt ganske bra. Ja, Marte, du har skrytt av Ragnhild i boksen i dag, du? Jeg har det. Jeg synes Ragnhild går utrolig bra på ski, og dette er jo liksom føre og løype som passer bra. Du er kjempeflink på det her, så bare fortsett med det. Og den skytingen, som du sier, den kommer. Du er på rett vei, og herlig, du kommer jo rett fra i buecupen og hit da. Du slår deg virkelig inn i diskusjonen om VM-plass nå. Så dette her synes jeg var skikkelig imponerende. Er målet å komme seg til VM? Nei, egentlig ikke. Jeg har bare lyst til å gå gode skirenn på en måte. Men jeg er glad hvis jeg får lov å gå VM. Ja, hva må du gjøre da, tror du? Nei, jeg må sikkert først og fremst gå litt flere løp og kanskje vise meg litt bedre, men ja. Takk skal du ha. Takk. Ja, det er Ola. Da har vi
Ragnhild Femsteinvik fint fornøyd. Jeg satt og så på langrennstider da, og der det Lampic foran Elvira Øberg med 13 sekunder. Ja. Og Ragnhild nummer 7, og raskeste norske over halvminuttet foran både Kirkeid og Ida Lien. Ragnhild har gjort det veldig bra på alle måter. Ja, det et veldig, veldig solid løp, synes jeg da. Det vel kanskje cirka det skyttenivået kapabelt her. Har skjøtt vel noe bedre på IBU Cup, men langrennsmessig var det jo kjempeløp. Altså, det viser jo kapasiteten som Ragnhild har, og det har jeg jo visst enkelte ganger tidligere også. Så det moro, og absolutt nå i diskusjonen for et VM-lag. Det tør jeg helt klart å si. Må jo være det nå, og så prøver jeg å finne ut, det jo bare 5, altså topp 25 i verdenscupen, de skal jo gå fellesstart uansett, så etter dette rennet, det må vi ta med. Men de som de 5 beste som ikke topp 25 får jo startplass, og da tror jeg både Baserga og Skottheim og Gandler ikke inne. Nei, jeg tror kanskje ikke, jeg har ikke lista her foran meg, men... Nei, jeg prøver. Men Øberg, Minkinen, Halvarsson, Øberg igjen på Bornikov, hun inne, tror jeg? Ja, nei, jeg tror ikke hun topp 25. Og ikke Kolm helt, tror jeg. Nei. Så da kan det hende hun akkurat på en reserveplass til denne... Jeg tror fort det kan være første, andre reserve der. Ja, for jeg tenkte bare med tanke på å få vise seg fram mot en ny VM-søknad, holdt jeg på å si, legge en til i bunken. Absolutt. Ja, det sånn foreløpig, men dette var regning i såpass høy hastighet fra oss, Ola, at der må folk ta. Jeg tror ikke vi skal. Nei, vi tar det med en klype salt der, men det sånn vi tror det Et flott løp var det av Ragnhild i hvert fall, men aller øverst i dag, hun skal vi høre fra nå. Hun heter Lu Shan-Mono. Congratulations. Could you explain how to do a perfect 15K? Be patient first and staying patient and focused. What is it that you have done so right this season? This season, I don't know. Today I'm really happy to have been able to do a good race with a special bib. I've never been able to do that before, so yeah, I think I'm getting used to this kind of pressure. So many strong French girls. How is it to be a part of a team like that? I'm proud first, and it's a good. It's just luck to be part of this team that keeps me better and stronger all the time. Perfect, thank you. En stor fransk dag ble det her, men for Norge så ble det altså Ragnhild Femsteinvik som var best med en 17. plass. Hva synes du om normalen her sett med norske øyne, Martin? Jeg synes jo det noe positivt med at for eksempel Ragnhild Femsteinvik går kjempebra i sporet, har 7. beste langrennstid eller noe, ble dessverre 3 bom. Juliane Kleiv skyter bra, men går litt for sakte i sporet, og det vel kanskje det vi savner litt, at jentene skulle hatt litt mer trøkk i sporet, og ble liksom ikke helt den store norske dam, men mye positivt å ta med seg videre. Det veldig mange her som snakker om disse tunge løypene. Du har gått her mye. Hva det som gjør det så tungt? Nei, det det at det krever så utrolig mye kraft liksom i beina, og du må trykke og stå lenge på hvert skyv, og gjør at du får sånn skikkelig syre, selv om ikke du har de bratte motbakkene som gjør at denne løypa blir sånn ekstra krevende, fordi du må jobbe hele veien, det ingen hvilepauser, og den ene lange utforkjøringen som den litt svinger i, og det på vei inn til skytinga, som gjør at det en tøff løype å gå i, rett og slett. Og 15 kilometer i tillegg, det koster det, altså. Ja, Maren Hjelmseth Kirkeide var jo på pallen flere ganger forrige uke, men i dag så det ingen. Hva ser du at Norge bør jobbe med fremover når det kommer et VM og ikke så veldig lenge? Hei, de som går fort i dag, de bommer for mye, og så har du de som skyter ganske greit, som har litt igjen å gå på i sporet, men totalt sett så det den skytinga. Du ser det på guttene i går, og du ser det i dag. Du må skyte 19 eller 20 skal du være helt oppi der, og det det ingen av jentene som gjør i dag. Så akkurat nå så det der det skotter mest på skytebanen. Men det jo som så ofte sagt lettere sagt enn gjort, da. Hvordan snur man det? Nei, der kanskje ikke den rette personen å svare på, for jeg skjøt aldri bedre enn 18, så du får spørre noen som har løst det. Jeg synes det var kjempevanskelig med normal, og jeg håper at de jobber bra med trenerne sine og finner ut av det, og at vi ser en mye bedre treffprosent på VM-normalen. Neste løp for kvinnen jo den stafett. Hvem bør egentlig gå den stafetten, synes du? Ja, det blir veldig spennende.
Jeg synes jo det spennende med Ragnhild Femsenvik, som gikk såpass bra her i sporet i dag, og viser seg fra en god side. Så akkurat nå så tenker jeg at hun burde absolutt få prøve seg på en stafettetappe. Og så får vi se hvem som hva laget bestemmer, men du har en Kirkeide i form, og Juni på stigning, og de har mange gode å ta, så det kan bli bra for Norge. Ja, kom igjen, sett opp laget da. Jeg tør ikke ta det helt på stående fot. Jeg skal tenke litt på det og komme noe i morgen. Først i morgen da, så det gutta og herrene som skal ut og gå stafett her. Der har det vært en kjempeduell mot Frankrike. Frankrike har vunnet 2 av 2. I morgen ønsker Norge revansj. Det kan du se på denne kanalen fra klokken 14:10. Sendingen fra verdenscupen i skiskyting sponses av Collicare, leverandør av transport- og lagertjenester. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Og Ris bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Nei, mitt største VM-minne var vel i Holmenkollen når det var VM der. Det så stas ut, så det må nok bli det. Å gå VM på hjemmebane kommer til å bli helt vilt. Jeg kjenner det bare man snakker om det, så det å ha gode svenske rivaler, det jo ingenting som bedre enn det. Ingenting som motiverer meg mer enn det, og ingenting som frister mer enn å slå de svenske damene. Kristine Stavås-Kista i ferd med å ta en enorm VM-seier! Målet mitt for neste VM jo VM-gull. På tide å få det. Det mange som kvir seg, og mange synes det tøft. Det jo alle har sine egne opplevelser, og det tøft for de støttepersonene de har med seg. Det familiemedlemmer, det søsken, det noen har hatt med seg barna sine, og det tøft både for de fornærmet og for de rundt dem. Veldig mange sier at det oppløftende